Kjære landsmøte. I 2021 er trusselbildet sammensatt. Derfor vil Senterpartiet ha en totalberedskapskommisjon. Akkurat nå er det russiske etterretningsagenter som forsøker å bryte seg inn i datasystemer i Norge for å sikre seg viktige opplysninger om landet vårt. Nasjonal kontroll på våre data er et spørsmål om nasjonal sikkerhet. Og Erna Solberg har gjort oss stadig mer avhengig av store utenlandske selskaper for å lagre data og drifte viktig norsk infrastruktur. Det gjør oss veldig sårbare. For bare noen tiår siden ville det vært helt utenkelig å skulle kjøre lastebillass med sensitive helseopplysninger eller statshemmeligheter for å lagre det i land som India eller Ukraina. Men i praksis er det det vi gjør i dag. Landsmøtet. Akkurat nå er det kinesiske investorer som er veldig interessert i å sikre seg kontroll over naturressurser i Norge. Senterpartiet vil at nordmenn, folk i norske lokalsamfunn, skal eie jorda og skogen vår. Ikke investorer fra Beijing. Vi er nødt til å stramme inn regelverket som åpner for det i dag. Senest i dag har regjeringen lagt fram en handelsavtale med Storbritannia som angriper tollvernet for norske jordbruksvarer og dermed svekker ryggraden i vår beredskap, nemlig evnen til å forsyne oss selv med mat både i fred og krisetider. Kjære landsmøte, nasjonal sikkerhet og beredskap er det viktigste ansvaret for enhver regjering. Senterpartiet vil ta et oppgjør med Høyres naive holdning til totalberedskap og ønske om å selge Norge bit for bit. Vi vil ha nasjonal kontroll over naturressursene våre, viktige bedrifter, viktig infrastruktur og teknologi.